Ok. Da har jeg vært ute og gått den lange turen min. Veldig fin sol, fint vær, hyggelig som vanlig i Kiev. Jeg tenkte jeg skulle si et par ord om kortreist, økologisk og bærekraftig mat. Det kan være på sin plass. Jeg hadde jo en bonde på besøk her, og vi brukte ganske mye tid på å se på landbruket sånn som det drives i sør av Ukraina. Det var en artikkel for ikke så lenge siden i NRK, der det er ei dame som mener at hun har svaret på framtidas matproduksjon. Og det påstår hun at skal kunne løse seg ved bærekraftig, kortreist og økologisk dyrking av grønnsaker for hånd. Og hun har da gjort dette her på, mye er det, 2,5 mål. Og så før vi Jeg skal ikke latterliggjøre det fullstendig, det skal jeg ikke. Fordi det er klart det at det vil jo være et marked for den typen produkter, og folk betaler gjerne litt mer for det også. Så sånn forretningsmessig så kan jo sånne nisjer være kurant å drive med for noen, men altså, det er jo ikke så veldig mange år siden alle dreiv økologisk, kortreist og dreiv jordbruk for hånd. Det er jo bare å gå tilbake igjen til, ja, jeg vil tippe at sånn 30-, 40-, 50-tallet. Så forsvant vel de siste restene av sjølberging i Norge. Men det er klart det lar seg gjøre at samtlige norske familier har sin egen lille lapp med jord som de dyrker opp med grønnsaker og berger seg sånn så vidt det er gjennom vinteren med det de har produsert sjøl. Det er jo Sånn har vi jo drevet i hundre og kanskje tusenvis av Nei, tusenvis av år så har vi faktisk drevet sånn, og det Men hvis vi skal returnere ved å avindustrialisere jordbruket, hvis vi skal begynne å jobbe med jorda sånn som vi gjorde det for 100 år siden, så betyr jo det i praksis at vi, altså vi går tilbake igjen til førindustriell tid. Og det viktigste å si om det, det er jo at altså når menneskeheten bodde på savannen, i jungelen, og når vi drev, vi var jegere, sankere. De første nordmennene kom etter isbreene opp til den norske kysten for 10 000 år siden. Altså, da var det jo et intenst jag om å skaffe seg nok kalorier, sånn at i hvert fall noen av familiemedlemmene overlevde vinteren. Og det var jo ikke tid til noe annet. Det var kun å skaffe mat, enten ved jakt, sanking og sånne ting. Og så etter hvert, da, for Ja, når vi begynner å nærme oss sånn 3000 år siden eller noe sånt nå, så begynte det vel så smått å risle i gang med lite grann jordbruk.
Og dess mer effektivt det jordbruket ble drevet, jo mer tid ble frigjort til andre ting. At noen kunne være lærere, noen kunne drive med regnskap, noen kunne administrere, da, større samfunn. Og resultatet av at det kreves mindre og mindre arbeidskraft for å skaffe tilstrekkelig mat for verdens befolkning. Det betyr jo at vi har fått en teknologiutvikling, og vi har fått en kulturutvikling. Vi har fått en oppblomstring av menneskelige aktiviteter som det ellers ikke var anledning for å holde på med. Og så nei, det er ikke løsningen på framtidas jordbruk at vi skal ha hver vår lapp med grønnsaker på 2,5 mål i dokka, som skal drives for hånd uten kunstgjødsel. Det er jo helt åpenbart at sånn går det ikke an å drive. At noen få kan tjene store penger på at Petter Stordalen kjøper gulrøtter som er garantert uten bruk av traktor, diesel, og som er blitt sunget nattasang for hver eneste kveld av en eller annen økologisk bonde. Det er klart at det der kan jo han tjene penger på, men det er jo ikke noen løsning for befolkningen. Altså når vi kjørte nedover i Ukraina og så på de enorme jordbruksområdene her nede, så er det jo det som skaffer verden mat. Altså, det er jo det enorme, store industrielle jordbruket som fører verden. Og altså jeg er sjokkert over at NRK kan slippe gjennom da den ene saken etter den andre, som er helt åpenbart idiotisk. Og så skal dette her da fremstilles som om det er både intelligent og en løsning for framtida. Altså, det er jo til å begynne å grine av hvilket kunnskapsnivå disse her journalistene i NRK besitter. Og det ja, nei. Det beste er å slutte å se på NRK. Da slipper man å få hjerteinfarkt, i hvert fall. Her ser vi da den svarte jorda. Og så er det en kjempeåker med solsikker som er så høye at nå strekker jeg meg så høyt jeg bare klarer det og prøver å ta en video. Men de er jo 2,5 meter høye, da. Så det skal vi se.